Det er nemlig kamp om å være best I vest. Det Lyn som stiller I sine sett vanlige røde og hvite drakter som skal møte Stabæk I sine blått og mørkeblått. Og det frispark. Frispark fra 16 og en kvart meter for dette lynlaget. Glippe her Stabæk slik at det skal være mulig for keeper å se. Og det bra slått, men den går I tverligger og over. Det veldig nesten det for Lyn som får kampens første store mulighet. Med Vilde Hasund. Hasund som jobber seg inn I straffefeltet. Kan også legge inn foran mål. Og det blåser straffespark. Det blåser straffespark for Hens. Den spretter opp I armen på en Stabæk-jente. Og hun setter den sikkert til venstre for keeper. Og det Lyn som tar ledelsen 1-0 på straffespark her på Kringsjå. Vi går på skudd her og tør ikke ta noen sjanser. Karen Snehaug Lyn som når han starter blir tatt ned. Dagens første gule kort. De har spilt I snaue 40 minutter. Og det småskummelt, men god kontroll like fullt for Stabæk-keeper Hjemseth. Være løpsvillig fortsetter også å spille høyt I banen. Og så det farlig, miste ballen her Sneve. Og en redning fra Jensen som kan ha berget skåring. Hasund mot Bjørneby nå. Det Hasund som går seieren ut av den, og det skåring til Lyn! Det en kjempejobb av Hasund, men nei, det blåst for offside. Det blåst for offside. Det litt grann dårlig timing I løpet. Oi, sånn det Stabæk som vidåpne. Har muligheten her, men touchen ikke god. Det Melissa Bjønsøy det som ikke får den touchen til å sitte I det hele tatt. Jensen, hun kan starte for Lyd, og det to mot en situasjon. Og det lynkjappe Lillegård som kommer rett på her, bare mot Kristoffersen, velger å spille ut litt hardt og for Hasund. Hasund ute og henter. Og det ikke helt presist. Demen får tilbake meget bra slott, og så en farlig sjanse som kommer skuddet. Men det en god redning. Så det skuddforsøk, og det kunne blitt farlig det for Stabæk. Med ballen innledningsvis. Åh, Lindberg med en lekker detalj, får også med seg ballen her. Spiller mot Hasund. Hasund fremme og henter for en detalj fra Lindberg. Benente venstrefot flere ganger, skal hun prøve igjen her med et innlegg. Og så sitter den perfekt på hodet! Og når man snakker om sola, så skinner det. Det en fantastisk scoring. Og det Linn Huseby som får æren av å sette inn 2-0 for Lyn. Som forsøker å komme til innlegg her, gjør ikke det. Og når Lyn tar med seg ballen ut, så blåser dommer Bodding I fløyta. Og det betyr 2-0-seier til hjemmelaget Lyn, som nå for første gang kan kalle seg best I vest når de slår Stabæk I et naboderby.